Vil du lage en skikkelig god pavlova med Tine kremfløte? Hvis bollen ikke er ren, så blir ikke meringsen stiv. Og husk å ikke kaste eggeplommene, de kan du bruke til eggerøra. Meringsen er klar når den er luftig og stiv. Et lite tips er å tegne en sirkel på bakpapiret, så gjør det enklere for deg å lage en runde kake. Jeg lager en grov i midten, sånn at jeg får plass til mer fyll, og det er jo det beste. Stek bunnen i ca. 2,5 timer på 100 grader på over- og undervarme. Det blir en sprø utpå og seig inni. Pisk krem, rør forsiktig vaniljekrem og krem sammen. Fordel kremen på marengsbunnen. Topp med masse friske bær.